Hei YouTube, dette er Anne-Elisabeth, en norsk video i dag. Jeg har et utvalg av varer som jeg har kjøpt og pleier å kjøpe i Sverige. Var nettopp der og skal forklare litt om hva jeg gjør og gjorde. Skal vi se. Først, den her, den koster over 30 kroner i Norge. I Norge så heter den Freya. I Sverige heter den Marabou, og det billigste jeg har sett den til er 17 kroner. Jeg tror jeg betalte 18,5 eller noe sånt nå denne gangen. Jeg tror de er oppe i 19,5 cirka. Det gjelder både denne og alle andre premium-sjokolader. Jeg er cirka på den prisnivået. Hypermat er det billigste jeg har sett så langt. De har dem på Överskottsbolaget og Maximat, blant annet. Jeg var i Charlottenberg. Så kjøper jeg en god del apotekvarer. Nå har det vært ganske vanlig, men prisen har gått opp. Jeg lurer på om de før ikke hadde moms, men har fått mer moms på det siste, så det har blitt mye, mye dyrere. Og en del varer som jeg før ville ha kjøpt, koster nå det samme, kanskje 1 eller 2 kroner forskjell fra i Norge. Så dette er en vare jeg likevel vil kjøpe på apoteket i Charlottenberg i senteret, fordi jeg finner det ikke i Norge. Dette er den beste tanntråden jeg noensinne har vært borti. Og jeg tror jeg fant den på Smartklubb opprinnelig, og har jakta på den siden. Her ser du 2 varianter av den. Den er kjøpt i Sverige, der står det Crest. Den er kjøpt i Thailand, der står det Oral-B. Vil ikke tro den er noe særlig billig i Sverige, men får du ikke tak i, så kjøper du den. Den er kjøpt på Tesco Lotus i Thailand, mye billigere, men det kan være utsolgt en del. Så, fordi at det er utsolgt, eller nei, fordi det er blitt dyrt på apoteket i Sverige, så har jeg funnet en nettside som heter apotea.se. Hvis du har en adresse i Sverige av noen slag, så kan det være aktuelt. En del varer kan være noen kroner billigere, og noen er en god del billigere. Denne rød tigerbalsam, den er kanskje over 50 kroner i Norge. Jeg tror det var 49 på Apotea. De har den også på XXL, i alle fall i Sverige. Jeg kjøpte den på Apotea, men hadde jeg visst at Överskottsbolaget hadde fått den inn til 46 kroner, så hadde jeg nok ikke gjort det. En ting til angående tigerbalsam. Jeg drar jo mye til Thailand, og i Thailand så koster en sånn størrelse rød tigerbalsam 70 baht. Hvis du regner at kursen er sånn ca. 4,1 eller annet baht per 1 krone, så er det veldig, veldig stor forskjell på prisnivå i Thailand og i Norge. Og så vidt jeg vet, så er det samme merke, eller i alle fall de ser likadan ut. Så hvis du skal dit, og du liker rød eller hvit tigerbalsam, så kikk etter de. Den her, den har de på apoteket også, og jeg tror det var 100 kroner forskjell. Det var ekstremt, så det er en helt vanlig omega-3, eller sterk omega-3, jeg vet ikke. Dette er en elektrolytt-greie, det er 2 rør med 10 brusttabletter, og den var litt billigere på Apotea. Jeg bruker elektrolytter, enten brusetabletter eller kjøper lokalt. Dette er ikke den beste, men den er enkel å få tak i Norge og Sverige, på apoteket i Norge. Jeg har funnet den på Hypermat i Sverige, og på Apotea. Den som jeg liker best er Noon. Jeg bruker den når jeg drar til Thailand. Og når jeg bare tar nok av dette, eller av en fersk kokosnøtt for eksempel, så blir jeg ikke matt av varmen. Jeg bruker den også før sauna, og
drikker nesten 1,5 liter før jeg tar sauna og elektrolytter i. Og da slipper jeg å bli matt av varmen. Så har vi favorittsåpa mi. Den her, den kommer forhåpentligvis hver jul. Dette er andre året som jeg har fått tak i den. Nå i år, jeg regner med at den forrige år var en stor suksess. Jeg vet ikke om dette var den eneste varianten i fjor. Men den, de har 4 varianter nå, tror jeg. Dette er den som jeg likte godt. En var pepperkake og ja, litt forskjellig. Jeg har sett dem fra 15 til 9,90. Så jeg tror det var Rusta hadde 9,90 nå da jeg var der. Og på Rusta så kjøpte jeg den her. Den er en Dove, noe à la Nivea, men kanskje i konsistensen mer som Nivea Soft. Jeg har vært borte i Dove-greier før, og de fungerer veldig bra som håndkrem, kanskje spesielt på vinteren. Denne kostet 20 kroner, 19,90 eller noe sånt, for 150 ml. Det er en veldig bra pris hvis du bruker den som håndkrem. Jeg bruker jo Righteous Butter fra Soap & Glory, fra Boots. Som jeg har en liten sånn container, men denne kunne også blitt brukt til å ha i veska. Disse to, de har det ikke på Apotea. Det er Forsvarets hudsalva, og jeg har brukt den her i flere år som leppestift, eller leppepomade. Og denne hadde de akkurat fått. Den hadde jeg ikke sett før. Den er litt dyrere enn den her. Den her er den beste leppepomaden jeg har vært borti på. Ja, jeg aner ikke. Jeg tror den kan minne litt om EOS i konsistensen og størrelsen og sånn. Men EOS er det ikke alle som tåler i lengden. Jeg husker ikke nøyaktig prisen på den, men de har den på apoteket på Charlottenberg. Jeg tror den her er veldig veldig bra. Den er litt annen konsistens på, kanskje litt andre ingredienser enn den her. Men den her, den smelter jo ikke i væska hvis du har i varmen, så det var veldig interessant. På overskuddspålaget så pleier jeg å raske med meg litt sugerør. Det er en stor pakke. Koster vel en 10-15 kroner, jeg husker ikke nå. Men fordi den er så stor, så 200 stykker, så jeg synes det er vanskelig å få tak i så store bokser eller pakker i Norge, så jeg pleier å ta med den. Jeg må takke Norway Twins for tipset om denne. Den er fra Dollar Store, og de har den fremdeles. Det er en sånn hanske, eller vatt, til å bruke til biler. Men for å være helt ærlig, jeg synes den her er utmerket til å ha på kjøkkenet. Og når du søler vann, eller et eller annet, til og med tørre greier, så kan du suge opp veldig lett med sånn som har disse her, hva du nå kaller det. Det er mikrofiber, og de suger veldig, veldig opp. Så jeg fant også en mopp på overskuddspålaget. 20 kroner for disse. De kommer i alle fall 3 størrelser. Jeg mener det var en grå en også. Det er 3 farger med det. Og moppen som hører til. Og disse her, de gjør jo samme tingen. På Rusta så har de en bademappe som har sånn gummiert greie på baksiden. Det syns nok ikke, men når man tar på det, kjenner man at det er litt gummiert. Så de har noe tilsvarende på Europris, som jeg vet ikke om den er gummiert på baksiden, eller om det er en annen kvalitet, som kostet ca. dobbelt så mye, tror jeg.
Jeg skal finne et bilde av det, som er ment for dyr, for kjæledyr, for å tørke dem når de kommer inn. Og de er våte. Katten vår var så vant til å bli tørka med sitt håndkle at den bare la seg til når han kom inn og var våt. Han likte ikke å være våt. Vannet gikk helt til skinnet på den. Så han var veldig glad for å bli tørka. Så, men dette her er da mye rimeligere. Og de har jo disse på Rusta i Norge også. Cirka samme pris. Jeg tror det koster 70 kroner på Rusta i Sverige. Og jeg husker ikke nøyaktig hva det koster i Norge. Så det var mitt haul. Jeg kjøpte naturlig nok mye mer, men disse var ting som jeg anser å være verdt å rapportere. Spesielt den her. Jeg angrer så på at jeg ikke kjøpte flere. Jeg kjøper også, altså de har jo deodoranter og dusjsåper og sånt som er på tilbud innimellom, og man må passe på å se hva man liker og så kjøpe med seg i lager hvis man har plass. Jeg mener 750 milliliter med dusjsåpe for 20 kroner. Det er ganske rimelig hvis du liker den typen dusjsåpe. Takk for at du så på. Vi ses snart. Ha det bra.